Hva en kyniker? En mann som vet prisen på alt, men ikke verdien av noe. Kynikeren redd, men skjuler det bak et ironisk smil som antyder at andre dumme og naive. En kyniker tror ikke at mennesker kan gjøre noe av ren godhet, oppriktighet, dyd eller altruisme. Kynisme ofte pakket inn i noe som ligner modenhet, klokskap, dype tanker og store kunnskaper. Det hovmodige uttrykket skal signalisere at det vedkommende har forstått noe mer enn andre. Både entusiasme, glede, positive holdninger, lekenhet og følelsesmessig varme blir tråkket ned i møte med kynisme. Og siden kynikeren ofte fremstår som intellektuelt overlegen, er det sannsynlig at mange mennesker kjøper kynikerens synspunkter. Ofte er kynikeren blitt såret mange ganger, og hans virkelighetsoppfattelse er dermed preget av mistillit og frykt. Mange tror at kynisme krever mot, men det er toppen av feighet. Åpenhjertighet krever mot, for det krever at vi våger vår sårbarhet. Kynisme er en gift som forpester både kynikeren og hans relasjoner. Vil du dykke ned i kynismens psykologi, kan du høre episode 191 på min podcast Sinnsyn.